Velkommen til alle sammen Guds tjeneste. Jeg heter Nora. Og jeg heter Natalia. I dag skal det handle om den hellige ånd. I dag skal vi først tenne lysene slik vi gjør på søndagsskole Baluba. Vi tenner et lys for Gud, vår skaper. Vi vet jo hvem Gud er. Han har skapt alle dyr, natur og den vi er. På en måte kan vi se Gud i det vi ser. Vi tenner et lys for Jesus, vår frelser. Jesus har jo levd. Det er jo bevis i historiebøker. Han ble født, døde på korset og sto opp igjen. Han vet jo hvem han er. Vi tenner et lys for den hellige ånd, vår hjelper. Men hvem er egentlig den hellige ånd? Vi har jo feiret pinse og vet at disiplene fikk den hellige ånd på pinsedagen. Men hvorfor fikk vi den hellige ånd? Det skal vi finne ut mer av i dag. Og da er det fint å starte med en bønn. Kjære Gud, takk for at du er sammen med oss nå, uansett hvor vi er. Vi ber om at du skal vise oss hvem den hellige ånd er. Amen. Gud er en, og sammen du tre. Gud er en, og sammen du tre. Har du ikke hørt om det? 3 i 1. Hva betyr det? Vi må ha noen eksempler. Ja, for eksempel denne appelsinen her. Den har skall, appelsinbåt, og det kan være jus. Men alt sammen er jo en appelsin. Ja, dette egget. Her har vi eggeskall, eggeplomme og eggevita. Men til sammen er det ett egg. Jeg vet den til. Formelen til vann er jo H2O. Vann er jo flytende. Og det kan være is. Og det kan være damm. En ting, men 3 ulike måter. Ok, en siste ting da. Det er et kinderegg. Vil du ha? Hæ, men et kinderegg har jo ikke 3 forskjellige ting. Men jeg vil gjerne ha. Jo, sjokolade, leke og overraskelse. Ja. Ok, da vet jeg det. Skal vi gå og spise? Den hellige ånd er den samme som Gud, men med litt ulik smak, eller gjør litt ulikt. Så hva gjør den hellige ånd egentlig, og hvordan merker vi det? Jeg husker i fortellingen fra pinsa at den hellige ånd kom som en vind og blåste opp, så satte den seg som ildtunger på hodene til disiplene. Jeg lurer på hvorfor den viste seg som vind og ild. Ok, vi sjekker ut vinden først da. Den kan vi ikke se, men vi kan se hva den gjør eller merke den på skinnet vårt. Ja, for eksempel så kan vi se trærne blåse. Og nå kommer vinden i bobler. Og jeg synes det er kult å fly drage. Vinden løfter opp dragen. Vi kan altså ikke se den hellige ånd, men vi kan merke den. Ja, vi kan se hva den gjør. Akkurat som vinden. Det var veldig bra forklart av Natalia og Nora om denne vinden, at den hellige ånd er som vind. Mm. Men har du tenkt på en annen måte som den hellige ånd kom på pinsedagen til disiplene? Nå lurer jeg på om du tenker på dette med ild. Ja. Ja, ja.
Ja, i historien fra Gamle Testamentet så kom jo også Guds nærvær som ild. Gjorde det? Ja. For eksempel viste seg som ild foran Moses på Sinai-fjellet. Ja. Og så var det en sånn ildsøyle ved paktkysten eller noe sånt nå. Paktkysten, eller? Paktkysten. Paktkysten, ja. Ja, ja, riktig. Ja. Ja. Og det aller helligste, det var jo der Guds nærvær var, og det var bare eliten, de utvalgte. Ja, for eksempel prester og sånn. Ja, ja, prester og profeter var de som hadde Guds ånd, som hadde Guds nærvær. Ja. Mens nå, på pinsedagen, da, ja, når disiplene fikk den hellige ånd, så kom den til alle. Alle som ville ha det. Er det sant? Ja, det var det som betydde med de søylen, nei, med de ille greiene. Ja, så det kom til alle, ja. Ja. Alle som tror. Da kom Guds ånd til alle som tror, og alle som ville ta imot. Riktig. Mm-hmm. Og da kan vi tenke sånn at han alltid er med. Ja, for det var jo sånn at de disiplene, de var jo, hadde jo vært sammen med Jesus og finnet på veldig mye spennende hans, og reist rundt og helbredet folk, fortalt om Jesus, gjort mye opp igjennom, så døde Jesus, og så skulle Jesus reise opp til himmelen, og så sa han til disiplene, det er nok best for dere at jeg reiser til himmelen. Og særlig tenkte sikkert de da. For det ville jo tro at de da var både redde og lei seg. Ja, men hallo, du superhelten vår, skal du stikke av liksom? Men så sier han jo da at jeg skal sende en talsmann, altså en annen type. Eller en annen greie i stedet for. Og talsmann, det hørte jeg her om dagen, at på gresk så er det paraklet. Det er en slags advokat, en som hjelper og er nær. Og det, vil jeg tenke, var en trøst for de, å vite at de skulle få noe annet som gjorde at ikke de var alene. Og da, jeg bare tenkte på Silas og Paulus, som var i fengsel, ikke sant? Og når de var i fengsel da, da hadde jo de den hellige ånd med seg der. Og det var jo kjempebra for de. De var jo ikke motløse, merkelig nok. De satt og sang lovsanger, og det til og med så begynte liksom fengsel og skjelve. Altså, de hadde jo en opplevelse ikke å være alene i det fengselet. Ja. De ble ikke forlatt, selv om Jesus dro til himmelen. Nei. Han sa jo, jeg skal ikke forlate dere som foreldreløse barn. Nei. Jeg vil alltid være sammen med dere, og da gjennom den hellige ånd. Men for jeg tenker da, liksom, hvis vi tenker korona da, hvordan hadde det vært hvis ikke vi hadde hatt den hellige ånd, og Jesus var i USA da, og så skjedde det noe her, og så kunne ikke vi møtes liksom. Det er jo veldig upraktisk. Da hadde jo ikke vi fått hjelp. Så ved den hellige ånd, så får vi ha en advokat med oss hver dag. Vi får ha en som er oss nær, og en som hjelper oss. Han er jo tilgjengelig for alle oss, alltid. Ja, for det at jeg hørte her om dagen et kult eksempel, synes jeg. Før så gikk vi jo, ikke jeg så mye, men jo, jeg har vært på hytte hvor jeg gikk til en brønn for å hente vann. Men for lenge siden så gikk jo man alltid til brønnen eller ned til vannet for å hente vann. Mens nå i nyere tid da, så er det jo sånn at vannverket serverer vann til alle. Og det eneste vi må gjøre er å gå og skru på kranen, så vi må gjøre en, liksom, en aktiv greie. Så det er litt sånn kult bilde på hvordan den hellige ånd før var kanskje tilgjengelig bare der på brønnen, mens nå er den tilgjengelig for alle kristne. Ja, det burde vi utnytte oss av. Jesus sier jo han er vår hjelper, han er vår trøster, og han kan komme med kraft. Ja. Kraft for at jeg skal tørre å snakke om Jesus, eller si noe om han. Ja, og jeg synes egentlig det er litt dårlig gjort hvis ikke jeg snakker om Jesus og den hellige ånd til andre. Sånn at de går jo glipp av den opplevelsen å ha med seg en hjelper og advokat i sin hverdag. Og nå har vi hørt om hvordan disiplene har gjort det, men jeg har egentlig lyst til å høre litt om hvordan Bård og Agnar også opplever å ha med seg den hellige ånd i sin hverdag. Ja, ja. Det gjør vi nå. Hvordan merker jeg den hellige ånd i livet mitt? Ja, jeg merker den hellige ånd i livet mitt på mange forskjellige måter. Noen ganger så kan jeg kjenne at han gir meg glede. Andre ganger så kan jeg kjenne at han gir meg fred og ro. Kanskje når omstendighetene er travle og urolige. Noen ganger så kan jeg til og med kjenne at han gjør meg sint over urettferdighet. Eller at jeg får sorg fordi at andre har det vondt. Og at jeg kjenner at han utfordrer meg til å,
til å gjøre noe med det. Men de aller fleste gangene så Den hellige ånd umerkelig i livet mitt. Men jeg vet at han der, for det har Jesus sagt. Min aller viktigste opplevelse av Den hellige ånd, det var den kvelden jeg ble en kristen for over 28 år siden. Da kjente jeg Den hellige ånd komme på en sånn måte jeg aldri hadde opplevd før. Og jeg kjente at han kalte meg til å ta imot Jesus. Og så kjente jeg at jeg følte meg ikke god nok til det. At det var så mange ting jeg måtte bli, og jeg måtte prestere for å kunne være en kristen. Men så fikk jeg lov til å ta imot Jesus på en helt enkel måte, og så fylte Den hellige ånd livet mitt og viste at jeg var faktisk god nok, akkurat sånn som jeg var. Den hellige ånd er med meg i hverdagen. Det blir liksom som om man kan snakke sammen eller be. Så for eksempel når jeg kjører på vei til jobb, så hører jeg på morgenandakten, og så får jeg velsignelsen over dagen, og så ber jeg litt og spør om at Gud, ikke la det her handle om meg, men de jeg møter, og at den kan få tanker og ord til de jeg møter. Og noen ganger så treffer det veldig, vet du, når vi tenker på noen eller sender en melding eller sånn, og så sier de kanskje, åh, det var akkurat det jeg trengte nå. Akkurat sånn det er himmelsendt på en måte. Jeg tror Den hellige ånden jobber i oss, helt sånn hverdagslig og vanlig. Jeg er veldig glad i lovsang, og når vi er for eksempel på leir på Vegårshei, så har vi stort band og masse moro. Og når en da leder lovsang på kvelder og har forberedt de sangene skal og sånn, så ber vi jo i forkant, og mange er jo i forbønn mens vi spiller. Og så får akkurat som Den hellige ånd overtar styringa i hvem låter vi velger, og hvordan vi framfører og improviserer og sånn. Og så kjenner en ånd i salen, og noen blir berørt, noen får lov til å ta imot. Og så da kjenner en Den hellige ånd. Og da har jeg lyst til å synge en sang. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. You pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Det var fint å høre hvordan de opplever å ha Den hellige ånd med seg hver dag. Det var jo ikke så avansert som man tenker at det kan være, men noe som er fint. Og ikke noe nødvendigvis som er så veldig action med søyler og masse sånn som skjer. Men å ha Den hellige ånd på en rolig og fin måte med i sin hverdag, da. Jeg tror Gud tilpasser hvordan Den hellige ånd skal jobbe i hvert enkelt sitt liv. Ja. Det tror jeg. Han er ikke noe sånn som brøyter seg fram, liksom. Nei. Det viktigste er at vi liksom vet at han bor i oss og alltid er med oss. Mm. Men han kan også skape noen frukter eller gaver eller evner, eller øke litt på med det. Ja. Og så har vi... Der har vi rett og slett reist på besøk hjem til Vilma og Lilly. Mm. Og det gleder jeg meg veldig til å se nå. Og
da skal vi se hvilke egenskaper som Vilma har. Da er vi kommet inn i stua til Lilly og til Vilma, som står og er veldig klar for å være med og leke med oss. Du skjønner det at vi har oppfattet at denne hunden her, Vilma, hunden din, Lilly, den har spesielle egenskaper. Og mange hunder har jo det. De har sine egne egenskaper. Men Vilma, hun er jo laget sånn at hun er kanskje litt ekstra klok. Hva mener vi med at hun er litt ekstra klok? Hun kan ganske mange ting som kan skaffe veldig mye liv i familien. Hei! Kan du lære opp til spesielle ting også, eller? Ja, det er en ganske enkel rase å lære til å gjøre mange ting som er ganske morsomt. Oi, så kult! Kjempebra. Så er det sånn at Vilma, merkelig nok, har en del likheter med dagens tema, Den hellige ånd. Vi skal ikke sammenligne Vilma og Den hellige ånd, men samtidig så kan vi se på at de har noen egenskaper som vi kan også få mer av, og som Vilma har fått noen av. Hun har laget sånn, hun har skapt sånn som er, men også fordi at hun har vokst opp i denne familien her, så har hun fått med seg litt ekstra god kjærlighet og omsorg. Og nå viser du mye kjærlighet til dere også, ikke sant? Ja. For eksempel, en av åndens frukter er glede. Viser Vilma glede noen gang? Hun viser ganske mye glede hver dag. Selvbeherskelse. Kan vi vise hvordan Vilma viser at hun har selvbeherskelse? Det kan vi nemlig få mer av fra Den hellige ånd. Ja. Ok, Vilma, ikke ta. Ikke ta. Ikke ta. Nå skal hun egentlig få tilbud om godteri. Ikke ta. Nå ligger godteri rett foran deg. Bli. Tror du du har lyst på det? Ja. Vilma? Vær så god. Vilma er også ganske godt å trøste, for ikke alt for lenge siden så hadde Signe besøket venninna si, så så de på film. Og så begynte venninna å gråte litt fordi Vilma var litt trist. Og da kom Vilma bort og sleiket bort tårene hennes. Det er jo også veldig likt Den hellige ånd da. Han skulle jo være en trøster for oss, og han er det. Koselig også å hilse på Vilma i dag, og på deg, Lilly. Og vet du hva? Jeg tenker at Vilma, hun har jo blitt født med mange gode egenskaper, og det har jo du og jeg også. Vi er veldig heldige. Og så i tillegg så har hun lært seg å få tilegnet seg nye. Ja. Ikke sant? Og det kan jo vi også. Vi skal jo ikke akkurat si at, som sagt tidligere, det at Vilma kan ikke akkurat bli Den hellige ånd. Nei. Men hun har faktisk skaffet seg mange av egenskapene som vi kan få mer av fra Den hellige ånd. Ja. Og vi også, vi er jo snille greier ofte sånn, men det kan jo være veldig god til nytte at vi tar med oss flere av de egenskapene som vi kan få, fordi vi bruker tid sammen med Jesus. Og Den hellige ånd, at Den hellige ånd kan gi oss mer av de egenskapene som også Vilma har. Ja. Bibelen bruker bilder på Den hellige ånd, kanskje for å gjøre det mer konkret for oss, med ild og med vind. Og disse egenskapene som Vilma hadde og viste for oss, de kaller Bibelen for frukt. Og det er noe som ligger i oss, men som vokser enda mer fram fordi vi har Den hellige ånd. Jeg trenger Den hellige ånd hver dag. Den hjelper meg til å tro på Jesus. Den hjelper meg til å forstå hva jeg leser, eller skjønne hva jeg burde velge å gjøre. Den gir meg kraft og styrke til å tørre å snakke litt om Jesus. Og den gjør at det som er skapt i meg, at det kan vokse mer fram. Jeg trenger Den hellige ånd hver eneste dag. Jeg trenger ny hjelp og nye krefter og ny tro på Jesus. Nå skal vi tenne tre lys i lysgropen. Og det første lyset, det tenner vi for
verden. For alle som opplever vanskeligheter, krig, uro, konflikter, for sykdom, for nød, sult. Vi ber Gud om at du må komme med ditt nærvær. Og så tenner vi et lys for Norge, for regjering og for kongehus, for alle som lager smittevernregler og planer for vaksinering. Og vi ber, kjære Jesus, om at du må lede dem. Og så tenner vi et lys for deg og for meg. Og vi ber om at Den hellige ånd skal fylle oss, sånn at vi kan ha en tro på Jesus. At vi kan kjenne hans kraft i vårt liv og hjelp i vårt liv. Og at fruktene skal få vokse fram. Takk, kjære Gud, for at du velsigner oss alle. Amen. Da skal vi be vår far. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren er evighet. Amen. Takk for i dag. Hvis du vil prate med Vigar Bergsland, Birgit Andersen eller andre her i kirken, så ta gjerne kontakt på SMS eller e-post. Må Gud velsigne deg. Må Gud velsigne deg. Hvert minutt av din tid, hver dag av din tid. Må Gud velsigne deg. Må Gud velsigne deg. Må Gud velsigne deg. Hvert minutt av din tid, hver en dag av ditt liv. Må Gud velsigne deg. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg. Og vær deg nådig. Herren løfter sitt ansikt mot deg og gir deg fred.